Jeg tenkte oss guttene, jeg tenkte at han far skulle få ha til visse formål. Det er egentlig ikke noe gåve, en gibbestadsgåve, det har han fått. Så mye som jeg stårde når han skapte seg tvær for at han ikke ville halsole gamle tøflinger. I stedet for å få nye. Men dette apparatet, i det meningen, skal være like mye en gåve til oss sjøle. Og så tenkte jeg at både han og mor skal bruke det til å snakke inn historie og fortelle forskjellig. Så jeg skal ha på kassettbanda senere. De får altså denne kassettspilleren på visse vilkår, så å si. Det er at de skal snakke inn, og kanskje også synge inn, forskjellige gamle toner og sunge og slikt, så skal han ha etter deg. Og fortelle både slektshistorie og andre historier som ikke har vært oppskrevne. Hva skal jeg gjøre med disse kassettbander og kassettspillere senere, om for eksempel alt skal oppbevares her fremme i gamle huset, eller om en kvann spesielt skal ta vare på det, det er litt å snakke om senere. Et annet formål med denne kassettspilleren, det er at med denne kan han far låne lydbandbøker, all slags litteratur, som han får låne gratis i blindebiblioteket, så Topol kan slippe å lese alt han vil. Og kanskje også andre. Han kan bruke dinge til opplesing for andre ned på aldersheimen som vil høre bøker. Disse bøkene er å få på lydbandkassetter og er lette å sette inn. Når det gjelder kassetter, så kan hvem som helst kjøpe seg en kassett og gå ned på gamle heimen og få snakke inn noe på han. Og ha en slik kassett for seg selv til privat bruk senere. Ellers når det gjelder kassetter, så han far selv vil bruke til opptak for sin egen del, så er det løtt ut såpass mye om hva penger han har på lur, at han rekner med at han er mann for å kjøpe seg en kassett til 20 kroner når han trenger det. Med finansieringen av apparatet så er det slik at han har tenkt at det var guttene først og fremst som skulle stå for det. Det er også for det. At det gjerne var slik, det gjerne var mange andre ting som er følge på jentene, eller døtrene, slik så både med å stelle til selskap, og med andre ting fram igjennom tiende. Med dette så skal maskinen være overlevert, og så vunner oss at hun vil være flittig brukt ned på aldersheima. Ja, hva vil du det offentlige skal betale da? Nei. Du er krav på å få slik på trygdekassen hvis det er det du vil ha. Ja, jeg vet det, men jeg vil ikke legge den på deg. Kvile tomt nok. Kvile tomt nok på staten? På meg nå. Ja, ja. Ja, jeg lytter å si dere store takk i alle fall, alle ihop. Jag ber väl kanske att jag är vettig. Kanske är jag riktig här. Tummen är god.
og for lite og for mangt annet. Og så er det bare å stille til og lade i maten, vask og stille til. Kan ha takk på det også. Jeg tenkte på å begynne å spare nå. Du vil ikke plage samfunnet med at du tok din maskin og møte? Nei, det vil ikke. Det er toppolerløs. Det er godt. Du vil ikke komme til å tenke på, du vil ikke komme til å tenke på det, alle de dager, hvis det skulle være å vike og måne. Hvis du vil legge sammen, så du får her gratis arbeid for samfunnet, hva? Hva du tror at sånt apparat er det i Kjønobyen? Kanskje det var mange som gjorde gratis arbeid i min tid. Nå har jeg betalt selv, for det her styret vil jeg ha betalt og snakket om. Nå har jeg for alle nevnt det. Det er en stor betaling. Du far, jeg kom to telegram til deg. Ja. Til Ole Kaldur Hare, gratulerer hjertelig med 80-årsdagen. Hilsen Alfred Høvden. Ole Kaldur Hareid, hjertelig dette lukke med 80-årsdagen. Helsing fra Berta og Bjarne Moldenes. Ja, det er mer, ja. Hjertelig dette lukke. Jeg er rett, Ole. Jeg ligger med deg. Ja, det er rett til. Hadde du videre en sang å synge? Sen mina där lite bölge. Lite bölge var det blåna genom city lys och klar. Himlens farver ser du låna, ser du ingen farver har. Himlen ej, kun himlens bilde vilar i din dype fall. Aldrig blir din längsel stillet, den är evig.